Da er vi Sogndal G16-trener Jan Rune Årøy. Det har vært storseier i dag. Hva tenker du om denne kampen her? Nei, jeg tenker at det var, som du sier, det har vært et mye mål. Det er ikke noen målstokk for oss. Slik som kampen utartet seg, og 6-0 til pause, så var det vel gjort. Vi er jo nå klare for neste steg, da det blir enten Førde eller Florø. Hvem har du mest lyst på der? Nei, det blir akkurat det samme for oss. Vi tar hver kamp, så alltid kjekt å møte Førde. Så vi får se hva den settes opp mot. Hvordan vil du oppsummere prisisen så langt for guttene de har møtt Askøy tidligere og slikt? Ja, nå har vi ikke fått spilt så mye kamper, men vi har hatt mye gode treninger. Så vi føler at vi har jobbet veldig bra så langt, og så får vi prøve å få noen flere treningskamper før sesongen starter. Det var i grunn av det, så takk skal du ha lykke til videre i preseason. Takk for det.